sånn. Og så tar du primeren. Den ganske tung. Her primeren og denne her. Ja, der kommer jeg hen. Den er veldig bra. Ja, nå tenker jeg skal mye bli bra. Da trykker du ned. Da setter du på hovedbrytterne. Magnetene, rett og slett. Der ja, begge to der. Begge to på der, ja. Og så kan du sette trottel sånn i passe... Trottel var du der, ja. I sånn passe... posisjon. Det er sånn cirka der, tenker jeg. Og så kan du bare bry og vri på nøkkelen. Jeg holder trøvene her i venstre. Det må vi prate om, ja, så det ikke er noen rett bak oss her.